Ja, du snakker om den magiske fabrikken. Dette er jo den vakre fabrikken, ikke det? Industri er jo nydelig å se på. Spesielt når vi putter den I fin natur og demper belysningen litt, så blir det jo, det blir jo pent. Ikke sant? Ja, det her Finnfjord. Det jo egentlig det siste norske I det smelteverket. Så det jo litt sånn bra å kunne representere norske eierinteresser I en tidligere veldig stolt norsk industritradisjon. Og vi ikke til salgs, så vi kommer ikke til å bli utenlandske eid, hvis man også lurte på det. Det her kan bli maten til maten deres. Det litt sykt. Det vi lager I smeltovnene, og effekten av det, kan etter hvert bli maten til laksen som dere spiser. Det jo litt magisk også, ikke det? Men før vi kommer så langt, så må jeg si liksom, hvordan har vi finnet for å jobbe for liksom, å tenke gjenbruk og tenke bærekraftig. Og da det greit å si litt om tallene. For I de her tallene så ser dere allerede at sirkulærøkonomien har jo kommet til industrien for kjempelenge siden. Begynner med metallproduksjon, det gjorde vi I 1962, og så etterpå så det jo om å gjøre og bruke kunnskap og kreativitet for mest mulig verdiskapning av det man klarer å få ut. Så nå har vi inntekter fra støv I røyken, og vi har inntekter fra varme under røyken. Så, og vi baker det inn at vi har verdens mest effektive organisasjon, at vi 130 ansatte som klarer å få alt dette til. Men det sier jo litt om også industrien I Norge, da, for at det en ting som gjelder, så det å få mest mulig verdiskapning per time som man skal jobbe. Og det har du eksempler på I alle industribedrifter som I Norge I dag. Ferrosilisium, det I stålverden, så nå må vi si litt godt om stål, for det veldig mye aluminiumsprat I Norge. Så at, nå må jeg bruke noen minutter på liksom, å si hva det vi leverer til. Vi leverer til et biosfæren som rundt stål, og stål brukes overalt I hele verden. Vil du følge med liksom, økonomien I et land, så det gjerne bare se hvordan går stålforbruket der. Øker stålforbruket med 2%, så jeg nesten helt sikker på at økonomisk vekst rundt 2% også. Så det en kjempegod indikator på økonomisk vekst. Aluminium gjenvinnes, og det gjør stål. Gjenvinningsgraden øker også hele tiden, og det sier litt fordi at stål blir også dyrere og dyrere, for at råmaterialene blir dyrere og dyrere. Så det også der at vi leverer I gjenbruksdelen av stål også, og du trenger ferrosilisium for å gjenbruke stål. Så det betyr liksom at vi har det vil lage et produkt som verden har behov for, og vil ha behov for I uminnelige tider. For aluminium et fantastisk produkt, men sammenligner vi mot stål, så ser vi at stål, ja, I fjor, eller I 2015 ble det laget ca. 1,7 milliarder tonn stål. Det verdens mest handlebare bearbeidede produkt, sånn at det en enorm biosfære som rundt det her med å lage stål. Aluminium, ja, der har vi den. Det var ikke mye det her, altså. Cirka 50-60 millioner tonn og sånt. Og det klart at den vekster ganske mye, men det klart at det her med stålverden, det at vi brukes på de store, store, store tingene. Magnesium som et annet lett metall, ja, her har vi dem, ja, under 1 million tonn. Så vi kan I hvert fall si at verden trenger ferrosilisium I dag, og vil trenge det I ualminnelig lange tider. Dette våres, kan man si, reason for being. Vi skal få mest mulig verdiskapning ut av denne reaksjonsligningen. Det der kvarts. For at de skal helt tatt vurdere oss og begynne å være med I en reaksjon, så må det ha temperatur. Og det får vi ved å kortslutte strøm. Så vi bruker masse strøm, cirka 1 terawatt. Og så trenger vi en reduksjonsagent, som Enova veldig løst at vi skal bytte ut fossile kilder til oss å få tak I. Men per I dag så bruker vi mye kull og koks. Og da tilfører vi 1 terawatt egentlig I energi. Så vi har 2 terawatt vi kan disponere hos oss. Og energi det jo liksom potensialet til en jobb, og jobb gjør man for å skape verdier. Så vår utfordring å få mest mulig verdier ut av denne kilden. Det en fin måte å si det på. Så I dag så gjør vi det på 2 måter. Vi får ferrosilisium, som binder ca. 620 GWh, og så har vi Norges største dampturbin, som produserer ca. 340 GWh med kraft. Den dampturbinen sponset Enova, så det et fantastisk prosjekt som vi gjennomførte I 2012. Så nå ser vi at vi bruker halvparten av energien, og da vi I verdensklasse. Vi tror at vi sitter på det smelteverket I verden som har høyest energiutnyttelse. Og det kan vi jo si, for vi nordlendinger, ikke sant? For vi jo litt storkjeft og litt sånn lett å ta på vei, men jeg vil gjerne se det smelteverket som har litt høyere gjenvinningsgrad enn det her. Arthur Haug sikker på å sitte der og har lyst til å slå oss veldig mye nå. Men det godt med litt konkurranse, ikke sant?
Men selv om vi er gode I Norge, så har vi et CO2-utslipp på cirka 3,5 tonn per tonn for silisium som vi produserer. Vi hørte I går at Sandika sa at flytter man norsk aluminiumsproduksjon til Kina, så fikk du vel en økning på 15 millioner tonn med CO2-utslipp. Flytter vi Finnfjord til Kina, så vil CO2-utslippet øke med 1 million tonn. Så det utrolig viktig at vi i Norge og I Europa vi fortsetter å gjøre det vi gjør, og samtidig utnytte og utvikle oss videre. For vi har et fantastisk potensial å utvikle oss på. Så selv om vi utrolig ren og effektive alt det der, så ser vi at det store punktutslipp av CO2 som vi står for. Vi I Finnfjord står da på, vi på 14. Plass I 2013 av de store norske landbaserte punktutslippskildene. 300 000 tonn med CO2. Klart, det mye. Men den gode nyheten at begynner vi å redusere det her, så går det får vi store reduksjoner på kort tid. Og det det som litt artig å holde på med. De muligheter man har. Så hvor vi igjen? Vi har en visjon at vi skal bli verdens første smelteverk helt uten CO2-utslipp. Typisk storkjeft av nordlendinger. Og vi må jo bare kjøre på videre. Har vi en god egenskap og det at vi kan ta og sette oss litt hårdt mål, så må vi bare kjøre på det. Og vi gjør også noe for å få det her til. Det her satte vi I 2008. Jeg stod på Enova-konferansen I 2009 og snakket om akkurat det samme. Jeg tror Marit har husket det. Og hvor vi kommet hen da? Ja, la oss si at vi rundt 300 000 tonn med CO2-utslipp. Gjenvinning noe av den mest effektive måten å redusere CO2-utslippene på, jeg kjenner til. Det det lavest hengende frukten man kan gjøre. Liksom, før man begynner på noe annet, så må man se til at man bruker energien mest mulig effektivt. For vår stampturbin den kan ha potensial å gjenvinne 340 GWh med kraft. Det tilsvarer ca. 240 GWh, eller 240 000 tonn CO2. I tillegg så har vi begynt å bruke litt mer biokarbon, så vi bytter ut mye av de fossile karbonskildene med biokarbon, som gjør at vi har en biokarboninndekning på ca. 20 000 tonn. Og det gjør at vi på en ca. 90% reduksjon av CO2-avtrykket vårt bare I dag. Så vi kommet godt på vei, vi ikke helt på 100. Og det må vi gjøre noe med. Men energigjenvinning, det høres ut som at det en varmepumpe eller sparepære som I mål, men her hva egentlig vi gjorde I 2012. Sånn så verket vårt ut I 2012, Og sånn så det ut etter at vi ferdig med gjenvinningsanlegget. Vi puttet et kullkraftverk, eller et kullfyrt kraftverk, inn I et smelteverk. Ja, det var heftig. Og det krever utrolig mye, og det krever liksom at man omdanner hele organisasjonen til å være med på det her. Men det gjør jo også noe at vi har en fantastisk mulighet, både konkurransemessig, men også mulighet til å gjøre andre ting, som andre vil bruke lang tid på å ta oss inn på. Det ikke hvem som helst som kan ta oss og installere noe sånt I en produksjonsprosess og komme seg videre. Så nå har vi en fordel vi må bruke fremover. Og for en fordel vi har. En fordel med at man litt høylytt på hva man vil, det at folk hører på deg. Så når vi snakker om at vi skal bli verdens første CO2-frie smelteverk, så kom det plutselig mange henvendelser til om hvorfor skulle vi ikke gjøre det her, og hvorfor vil vi ikke gjøre det her. Og Universitetet I Tromsø har suttet på en algekunnskap siden 1982, Så de kom til oss med et prosjekt som heter en massedyrking av kiselalger I industriell pilotanlegg rettet mot produksjon og lipider og rensing av CO2. Du vil ikke føre jeg kan få en saksofonist, og så kan vi ta det her som høytlesende lektyre her. Men det dere ser på bildet her, da, det en av de største bioreaktorene som finnes. Det 14 000 liter, og den fylt opp nå med algebiomasse, og så bobler vi prosessrøyk gjennom den og tilfører lys. Og får vi det her til, eller får vi utviklet det videre, så jo det potensialet fantastisk. Vi bygger jo da på at vi kommet på ganske langt, og så har vi potensialet som jeg tror på 50% av de utslippene vi har. Så det betyr liksom at vi ferd med å nærme oss CO2-negativ verden. Og det gjør jo liksom at vi et langt, langt steg videre I forhold til der vi I dag. Du fanger CO2-en fra et stort punktutslipp, og så klarer du å lage det til en ressurs som du kan bruke for å løse et problem I annen næring. For det her algene faktisk, det vi der på at vi kan bruke, det ikke sånn at det carbon capture and storage, det blir sånn carbon capture and usage. Og så bruker vi liksom ressursene fra en næring til en kjemperessurs I en annen næring. Og så prøver man å få det her til å bli lønnsomt. Og får det her til å bli lønnsomt, så vil andre gjøre det også. For det jo sånn at man har I prinsippet at den som forurenser skal betale. Det egentlig ikke sant, for det konsumenten som må betale. For vi som produserer, vi klarer ikke å ta større kostnader som ikke vi klarer å dette videre ned mot produsenten. Og hvis ikke vi klarer å få den loopen til å gå, så stopper det opp.
Og verden ikke helt klar på å ta alle regningene som har med miljø å gjøre. Vi i dag noe av de mest miljøvennlige produsenten som finnes, men ingen av våre kunder vil betale mer for produktet vårt. Så for at vi skal få det her til å gå, så må vi finne lønnsomme løsninger. Og får vi det til, så går det mye, mye fortere. Her noen vakre alger. Ekte nordlendinger, de funnet i iskanten. De ekstremt gode på å ta opp CO2. Og så har de en annen at ettersom at de lever om et halvt år I mørket, så må de ha en energikilde som gjør at de overlever når de ikke har lys. Og da lager de olje. Og det den olja som så verdifull mot enten laksefôr, kosttilskudd, du kan lage bioolje av det, eller andre ting. Det som problemet med alga, det at det krever masse, masse areal. Det små organismer som hver for seg tar opp veldig lite CO2. Så vi må ha et kjempestort algeanlegg for å begynne å fange 150 000 tonn med CO2. 150 000 tonn, det mye. Så det her liksom oversiktsbildet, litt gammelt da, av området vårt. Og vi trenger 52 millioner liters tanker for å omtrent rense halvparten av utslippene våre. Dere ser, det her arealtungt. Men det gjennomførbart. Sånn 2 millioner liter høres mye ut av, men det som en sildeoljetank, det ikke noe verre enn det. Og det har vi jo nok av langs norske kysten. Men grunnen for at vi skal kunne klare det, det for at det her faktisk kjempeeffektivt til alga å være. Dette bildet av en algesystem på Hawaii, som bruker mikroalger, som liksom har vært de algene som har vært veldig aktuelle å bruke I forbindelse med eller lage bio, og lage produkter fra alger. Her det cirka 2 millioner liter som fordelt utover det her store området. Putter vi liksom det her liksom skematisk inn, så ser dere hvordan det ser ut med tradisjonelle algedammer. Og her en tank som vi skal ha på Finnfjord. Den tanken inneholder like mye biomasse som alle de her algedammene til sammen. Og da skjønner dere at her kan det lykkes. Så vi inne på et spor som gjør at plutselig kan vi bruke alger til å rense store punktutslipp. Så hvor vi kommet den? Ja. Vi har kommet at algene dem kan vi ha I kultur I lang tid. Vi har hatt dem nesten sammenhengende I ett år, eller mer eller mindre sammenhengende. Den lengste perioden vi har hatt sammenhengende 3 måneder, for vi må ha sommerferie og juleferie og litt annet. Vi klarer å ha relativt høye konsentrasjoner av algene I tankene, og det viktig for CO2-opptak. Vi klarer også å øke oljeinnholdet eller lipidinnholdet I tanken når vi bobler CO2 eller røykgass I tankene. Og det her blir ikke giftig. Du kan tenke liksom at hvis man har vært på et smelteverk og sett på avgassene, så må vi lure på, det mulig helt tatt å boble avgassene gjennom en bioreaktor, og så får du et produkt da, som ikke inneholder noe av de forurensningene vi har I røyken. Men det viser egentlig at algene blir renere når vi bobler prosessrøyk gjennom det, enn når vi ikke gjør det. Litt sykt. Så vi er trygge på at biologien fungerer. Fasa. Nå har vi innført masse faser nå, shades of green. Jeg har ikke helt fått med meg den rette fargen da, men fase 1 I prosjektet her, det var labfase. Fase 2, det var oss I 2015, da vi egentlig bare tenkte på, vil algene overleve I det her? Fase 3 der vi nå. Der vi sånn, vil algene overleve over tid, og vil den bli giftig, og hva vil innholdet av den være? Så der vi akkurat nå. Og fase 4 der vi har lyst til å være til sommeren. For vi må skalere opp. Vi skal ha 100 millioner liter liksom på fullskala, og vi på 26 000 liter nå, så vi har liksom en hel høy med ting å gjøre for oss å nå fullskala. Men kommer vi inn til fase 4, så vi der på at vi har en tiendedel av pilotskala, eller av kommersiell nivå, har på en tanke. Og det blir spennende. For da må vi begynne å tenke på, får vi det her til å bli industrielt? Får vi det her til å bli lønnsomt? Kan vi høste såpass mye alger som vi snakker om? I full skala så må vi ta oss og produsere 150 tonn med alger hver dag. Jeg aner ikke hvor mye det egentlig når det fysisk. Så vi må lære oss mye som går opp mot full skala, som vi begynner å lære nå. Mer automasjon. Opplæring av operatører. Nå bruker vi veldig faglig tunge personer for oss å drifte anlegget. Vi har 7 bioingeniører for å jobbe på det hele tiden, så det klarer ikke vi oss å få til over tid. Så det må vi lære oss I 2017.
Och så har vi fase 5 som då blir i 20 ja, slutet av 2018 2019 förhoppningsvis hvis allt går bra. Och då må vi upp på miljon liters tankar. Och då vill det kanske se så här ut. Vi är nött till att ha en, mellan 2 och 5 tankar på mellan 2 och 3 miljoner liter. Vi måste fange röken för nu så klarar inte vi oss att få röken ut från smältugnen i den måten så vi kan bobla igenom så pass många tankar. Vi måste börja bearbeta biomassan för det börjar bli ganska mycket biomassa som ska göras och lage det till ett produkt som vi kan börja sälja till slutbrukaren. Och så ser vi form att vi kan bruka laxuppdrätt här för att det enda algan treng för att få det här till att gå det är lite tillsättning av fosfat. Så hvis vi har laxuppdrätt på området så vill avfallet från laxuppdrätt innehålla mycket fosfat som vi kan ge till algan. Och då är vi extremt cirkulär. Så då må vi tillbaka till visionen då. Vi är idag världens första vi har lust att bli världens första CO2-fria smältverk, men vi får stocka om lite på det här och så blir vi världens första CO2-negativa smältverk. Det må ju vara tufft. Och vacker bedrift, men får vi det här till så må vi kanske ta och få göra något med utseendet så att det blir lika vackert som det grönt. Så att jag kan stå här i Enova-konferensen 2020 med ett bilde av smältverket i fullt dagsljus. Det har varit tufft. Tack.